Erik Botheim, det ble et poeng mot gamle lagkammerater I Rosenborg. Hvordan opplevde du kampen? Hva sa du? Det ble et poeng mot gamle lagkammerater. Hvordan opplevde du denne kampen? Nei, jeg synes det et stort steg I riktig retning. Vi, spesielt andre gang dominerer vi hele kampen og spiller god bodelig fotball. Og så handler det om å stikke kniven I det. Men prestasjonen veldig bra. Du får deg et mål også I dag. Hvordan beskriver målet? Nei, vi har trent på det på trening, så det kult at vi får det ut I match. Så en utrolig god ball fra Sørli, og så var det å få headen inn, så det var bra. Og så det også å stikke kniven I det og drepe kampen. Du skuffet etter kun ett poeng hjemme mot Rosenborg 16. mai? Ja, selvfølgelig det når vi dominerer såpass, så handler det om å få stikket kniven I det. Men som prestasjonsmester det et stort steg I riktig retning, og andre gang så dominerer vi veldig. Så prestasjonen veldig bra. Så det håp om mer fast fotball fra Glimt I kampen som kommer? Ja, det vel beste Glimt-kampen jeg har vært med på siden jeg kom hit. Så det var utrolig artig å spille I dag. Du gikk av med en skade. Hvordan kjennes det? Ikke noe fare, det bare et spark. Even Hovland var litt tøff, som han har vært på trening I flere år nå, så jeg vant til det. Men jeg kjente den, men jeg tror jeg skulle ha klart det neste del. Du ga han en takk for sist med scoring, og så fikk du enten I retur andre gangen. Ja, han var sikkert dritt lav og passet på meg, så da kan han smelte meg ned. Du, god bedring, og lykke til videre, og gratulerer med ett poeng. Takk.